En kveld langs Bakklandets brosteiner i Trondheim i 2015. Vi var i starten av vår tilværelse som voksen, med lukka øyne og et klart ønske om nachspiel. Uten å vite var vi allerede på god vei til å ha en kveld vi aldri ville glemme, i det vi bestemte oss for å ta en rolig kveld på sofaen hos meg, med jazztobakk og YouTube. Og plutselig, kanskje med hjelp av guddommelig inngripen, sto du der under suggested videos. Ærede landsmøte, takk for invitasjon. Vi står nå på noe av det styggeste jeg noen gang har sett i hele mitt liv.